Side 199 i kompendiet. Nå skal vi se på det eksempelet her. Og det er der vi ser at binomialfordelingen, som er hakket til, diskret, er altså faktisk ikke så veldig langt unna tilnærmet lik en normalfordeling som er kontinuerlig. Selv om de i prinsippet er ganske forskjellige, i lys av at den ene er kontinuerlig og andre er diskret, så er de likevel det numeriske resultatet til slutt er ganske lik, og det er det vi skal vise nå. Anta at x er binomisk fordelt, sånn som dette her, at vi har en x er bin np. Da vet vi at dette her er en matematisk modell, og vi vet hva kriteriene er til den modellen, at det er bare ja og nei forsøk og så videre. Og p er suksessannsynligheten, for eksempel å score straffe, og n er antall forsøk vi får. Og da skal vi ta og regne ut den her. Skal vi bare... Nå sier vi ikke hva x er, vi skal bare vise dere det regnetekniske og hvordan du skal regne på dette her, og vise at de er ganske like. Det er det som er poenget med en oppgave her, så vi lager ikke noe story rundt det her, at det er en fotballkamp eller hva det er, vi bare er plain regning. Og da skal vi først regne ut den eksakte verdien, og deretter står det, dersom man regner ut pi av 2 via en tilpasset normalfordeling med da, vi vet da at hva er forventningsverdien av den her, nei, e av x, det er bare lik m gange p, ikke sant? Og så har vi her at vi har m lik 6, og så har vi at p er lik 0,5. Og så har vi også at variansen på den her, det er bare en formel, det er m gange p, igjen minus p, tror jeg det var. Og da kan vi regne ut det der ved hjelp av normalfordeling, og svaret blir 0,3409, når vi tar 4 desimalers nøyaktighet. Det er bare oppgitt i oppgave her, der poenget er å sammenligne svaret i oppgave A. Så det som er vanskelig å forstå i en oppgave her, det er at dette er bare oppgitt for å sammenligne, og da skal vi se litt nærmere på det. Og hvis vi bare ser på den figuren her, da ser vi at den binomiske er hakkete, så det er som akkurat trappetrinn, mens den glatte kurva er normalfordeling, og ser at de er ikke så langt unna hverandre, og vi kan jo gjette da, bare ved å stirre litt på den, og se at ja, der er det litt for mye, litt for lite, men så er det litt for mye der igjen. Så litt for lite her, og litt for mye her. Så kanskje dette her går sånn opp i opp. Men hvis maskevidden har vært enda mindre, så vil dette typisk da bli nærmere og nærmere hverandre. Greit. La oss prøve. Jo, man sier at dette er en sannsynlighet for at vi skal regne ut at x er mindre eller lik 2. Det betyr at vi skal regne ut alle de tre søylene som er fra 2 og mindre. Altså, vi skal regne ut et nullersøyla, vi skal regne ut toer enersøyla, og vi skal regne ut treersøyla. Så hvis vi summerer seg tre første søylene her, da får vi, for vi vet jo det, at x-en da, la oss si at x-en er en positiv størrelse da, så er det her det samme som x lik 0, pluss x lik 1, pluss x lik 2. For det at siden du har mindre enn eller lik, så skal også toeren være med. Jo, men da har vi en formel for dette der. Vi har en formel for p-en når den er binomisk fordelt, og dette er formelen. Og da setter vi opp denne formelen her og skriver p av x-en her, det blir n0, ganger p i x-te, som er 0-te, 1 minus p opphøyd i n minus 0, pluss. For da har vi satt inn da for x-en her først, der nå, og så regner vi ut de tilsvarende tre der nå, pluss, sånn som dette her, og så får vi da et svar til slutt, når vi setter inn her i kalkulator, og det har jeg tenkt å hoppe litt over, men du ser at den første blir dette, den andre blir dette, og den tredje blir dette, og til sammen så får vi 0,34. 0,34 3,75. Og det er eksakt. Gitt at x-en er binomisk fordelt, og gitt at det er en gyldig matematisk modell, så er dette her det eksakte svaret. 0,34, 375.
Så ser vi at hvis vi sammenligner seg to karene der, og så gjør vi det her med normalfordeling, nei, med normalfordelingen, B med N-fordeling, der vi som sagt setter inn, for vi trenger to da, verdier her nå. Jeg skal huske hva de to parametrene som var i normalfordeling. Vi trenger to parametre. Det ene var mi, og det andre var sigma. Så det vi setter inn for den karen der, mi, det er samme som tyngdepunktet, en i. Så det kan vi si da er e av x. Men vi var bedt om da å sette inn den e av x-en som var der. Og så setter vi inn den der. Hva er sigmaen for noe? Spredninga. Og det er det samme som kvadratrota av varians, ikke sant? En er det. Og så setter vi inn, og variansen det har vi der, og så setter vi inn det, og så regner vi ut. Da får vi, vi skal bare vise dere hvordan vi gjør det i prinsipp. P av x er mindre lik 2. Hvis dette hadde vært normalfordeling, så blir det her et integral fra 0 til 2 av f av x, dx. Og så setter vi det her inn, det viser dere, 0 til 2 av 1 delt på 2 pi kvadrat, sigma i andre, tror det var sånn. Skal vi se noe om ikke? Jeg er sikker på at de gjør rett. Ja, det stemmer. Sånn, ganger e oppøyde minus my minus, nei, x minus my i andre, delt på 2 sigma i andre, er lik. Mye regning, og så får du at det er det her, så får du 0,34. 0,9. Og da skriver vi følgende ting. Tabelloppslag. Så hele dette greia her skal dere få slippe å gjøre. Fordi at dette her er ikke et mattekurs. Vi har laget en tabell for å slå opp slike ting. Derfor så slipper dere det. Og det er det jeg skal lære dere nå, hvordan du regner ut en sånn ting, dersom den er normalfordelt, slik at du slipper å regne ut det integralet her, som er ganske grisete, og i stedet for bare gjøre et tabelloppslag. Det er det som er hovedtemaet i resten av forelesningen i dag. Så, da vil jeg at alle sammen slår opp på side 201. 201. Definisjonen av normalfordeling. Da vil jeg at dere skal bare vise deg hvordan den ser ut, og svaret på det er dette. Den ser slik ut. Og dette her er da tetthetsfunksjonen. Den karen der er det vi kaller tetthetsfunksjon f av x. Og der myen der er forventningsverdien til x, altså tyngdepunktet, sigma-variansen, og tar du kvadratrota av det, så får du standardavviket, og ser dere halvbredden på kurva. Skal vi se om vi kanskje har en figur nederst her. Så hvis du ser her nå, at det kan dere gjerne ta og skrive på, hvis alle er der på side 201, så ser dere at den der, skal jeg prøve å være pedagogisk og ha den der blå, at den der er halvbredden. Så det betyr at sigma er her, er lik, sigma i andre er det der, så er det 0,2. Kvadratrota av 0,2. Hva er kvadratrota av 0,2? Jeg kan regne ut det. SQRT av 0,2. Det er 0,4472. Så 0,4472. Det er altså den tallet der. Det er altså et mål på den bredden der nå. Så skal vi gjøre en ting til. Hvis vi ser at den der er sigma i andre, den røde, så hva er kvadratrota av
av 1, det er lik 1. Så den bredden derifra til dit, altså cirka da, derifra, den er 1. Så halv bredden på en graf, ja, kompendiet, del 3, er for salg. Man ligger jo så ute på canvas, den er lagt ut. Så hvis de nå tar og plotter en figur, så ser dere det her nå, at jeg har her x her, og så har jeg alfa x, og så ser jeg normalfordeling, den er så typisk sånn som tar ut, ikke sant? Og da ser vi at den tyngde punktet her, det er det vi kaller my, det er på en måte på midten. Mens den brenner halvparten her nå, det er den vi kaller sigma. Så den der kalles ofte halvbredden og et mål på spredning. Og spredningen er veldig stor, så det er mye usikkerhet. Er spredningen liten, så det er liten usikkerhet. Så den halvbredden der, standardavvik, er lik standard STD avvik. Det er standardavvik. De har en geometrisk tolkning. Sigma har en tydelig geometrisk tolkning, nemlig halvbredden. Og det samme her er my, har også en tydelig geometrisk tolkning. Det er midten. Best guess. Forventninger i det lange løpet.